Da var han ute, eller? Nei. Så ser vi hva det ble til med det, da. Jeg vet ikke om han fikk avlevet, heller. Jeg fikk ikke med meg, for jeg bare så at... Ja, men jeg tror han løftet på en annen pinne først, sånn, og da har du vel null, da. Skal du gå frem tilbake med den der, da? Skal du gå bak helt til den? Ja. Skal du stå og dra i den der? Er det med vilje, kanskje? Bra, Marianne. Jeg kan gå på fyrt. Står jeg. Du må bare møte den. Og en dobbeltkommando, da. Det var ikke galt, da.